Den vesle bygda Esborg I hjertet av Vesttelemark I dag mest kjent for stavkyrkja si fra 1200-tallet. Men I gamle dager var nok bygda enda mer kjent for noe helt annet. Faktisk tror en at alt vikingene godt visste hvor Esborg lå. Grunnen til dette en stein. I jernalderen kunne en som kjent lage både jern og stål. Å holde våpen og redskap kvasse var helt avgjørende for at folk kunne overleve, både som krigere og som bønder. De måtte kunne kvesse ståleggene sine alle steder til hver tid, og brynesteinen de trong til det, fikk de fra Esborg. En vet faktisk ikke hvor lenge brynestein har blitt laget her. Utgravinger viser at bryne fra Esborg var I bruk alt på 700-tallet, altså for over 1200 år siden. Vikingene tok han med som ballast I skipa sine, og bruker han som betaling rundt om I Europa, og dessuten som kastevåpen. Brynestein fra Esborg Norges første eksportartikkel. I fjellsidene kring Esborg finner vi kvartsglimmerskifer. En bergart som særs godt egnet til sliping og bryning. Steinen lett å hogge til, men å lage et godt bryne krever både kunnskap og erfaring. De gamle steinbråta kring bygda forteller om en utstrekt verksemd gjennom lang tid. Esborg ligger helt øvst I Telemarksvassdraget. For å transportere de tunge lassene med brynestein ned til kysten, måtte en bruke slede, båt og hest om hverandre. Vegen var både lang og farlig. Men det var gode penger I steinen. Den faktisk en direkte årsak til at byen Skien ligger der den ligger. På 1300-tallet fikk byborgere einerett til brynesteinshandelen, en rett de hadde I nesten 500 år. Fra gammelt av ble steinen sprengt ut av fjellet ved hjelp av jernspett, vatten og is. Dyktige steinpikkere hogg til råemna. Deretter ble emna slipa for hand til ferdig bryne. Først da Telemarkskanalen åpna, ble produksjonen industrialisert. Smergel og brynesteinsfabrikken Norrøna I Porsgrunn laget Esborgbryne fra 1870-tallet. Steinbrøta I Esborg har gjennom historien vært eid av både kongen, kyrkja og privatpersoner. Men på slutten av 1700-tallet kjøpte flere bønder sammen brøta attende og startet Steintinget, en tidlig form for felles forvaltning av en verdifull naturressurs. Det siste lasset med Esborgbryne ble levert av Norrøna fabrikker I 1952. Da var det støpte bryne som tok over marknaden. I Esborg kan en I dag finne rester etter en unik hantverkskultur, til dømes innan smiing og knivmaking.